Hey guys, welcome back to my channel. I alle hans dager. I dag så tenkte jeg å ha en juicy Q&A. Fordi det er ganske lenge siden jeg har hatt en Q&A nå, og egentlig liker dere Q&A'ene mine ganske godt. Og så tenker jeg sånn, det er jo alltid greit å bli bedre kjent med meg, så tenker jeg at vi kjører på. Ok, så jeg spurte dere på Instagram om dere kunne stille noen frågor. Nå vet jeg ikke om dere har stilt noe i hele tatt, ja, så, men håper på det. Skal vi se? Ja da, her er det altså i gang. Ok. Skal vi ta første spørsmålet på hele Q&A'en? Vet du hva? Dette skal bli en juicy Q&A. Jeg har ikke noe imot det her. Kjør på. Hvor mye står på kontoen din akkurat nå? Jeg vet ikke. Ok, jeg må sjekke. La oss ta på screen recordinga her nå. Og så smekker vi rett inn på DNB. Enten så er det 2 kroner, eller så er det liksom mye. Jeg vet ikke helt om jeg har fått. Hallo, FaceID. Takk for at du funker andre gang, rett og slett. Logging inn, ja. Akkurat nå står det 8950 kroner på det kortet. Mer sier jeg ikke om det. Takk for meg. Neste question er, hvis du måtte velge Tønsberg eller Oslo? Fy faen, det har vært jævlig gode med spørsmålene her, altså. Å, fy faen, det er vanskelig det. Fordi Oslo med tanke på jobb og på en måte muligheter og sånne ting. Men Tønsberg, på grunn av det er jo hjembyen min. Jeg har jo et spesielt bånd til hjembyen min, og det er jo kjempefint i Tønsberg, og jeg er veldig glad for at jeg er derfra, at jeg kan dra dit når jeg på en måte har lyst til det. Og så Tønsberg er liksom, det er jo the town in my heart. Men Oslo har jo mye mer muligheter. Hele familien min og sånn er jo fra Tønsberg. Så jeg tror faktisk at jeg må si Tønsberg, egentlig. Ja, det blir Tønsberg. Hva er planene for kanalen din i nærmeste fremtid? Ok, planene for kanalen min er, altså det er egentlig sykt mye som skjer, som liksom litt sånn behind the scenes, som jeg ikke kan si så veldig mye om, men jeg har jo fått en ny manager, faktisk. Og det er skikkelig stas, synes jeg. Det er jeg faktisk skikkelig stolt av. Den manageren er faktisk Tina. Tina Modelia, til dere som vet hvem de er. Vi er jo gode venner. Og hun vet jo sykt mye om bransjen, og har masse kontakter, og synes sånne her ting er veldig gøy. Og så tenker jeg sånn, jeg har ikke behov for et nettverk egentlig nå. Fordi i de fleste nettverkene så er det jo veldig mange, ikke sant? Og da er det vanskelig for de nettverkene å liksom, når jeg ikke er så stor på YouTube enda, så er det vanskelig for de å ta veldig hensyn til meg. Hvis de får inn samarbeid fra liksom ulike brands, så legger de jo det ut på de største profilene som oftest da. Det er i hvert fall det jeg ser for meg. Og jeg trenger jo egentlig bare en manager som kan styre liksom samarbeidene mine og sånne ting. For jeg har jo regnskapsfører og alt sånne ting. Det går jo på en måte smooth. Så jeg kom frem til at jeg trenger egentlig bare en manager. Og det har jeg fått med nå, og skikkelig fornøyd med Tina og få møte med henne i stad. Og nei, det er så digg å på en måte være med en du på en måte kjenner også. Og hun vet akkurat hva slags samarbeid jeg liker, og kan jo nesten mer om meg selv enn det jeg kan. Og er egentlig skikkelig fornøyd med det. Jeg føler ikke at jeg kunne hatt noen annen bedre manager akkurat nå, egentlig. Skikkelig fornøyd med det, fy søren. I am so beyond excited. Det er så kult å ha en manager, liksom. Herregud, I feel privileged. Så fremover så blir det på en måte litt mer sånn samarbeid kanskje, men jeg vet ikke, altså jeg er jo veldig sånn picky på det, jeg skal bare ha det som jeg kan stå 100% for, og som jeg liksom kunne laget en video om hvis ikke det var samarbeid også, hvis du skjønner sånn, altså jeg vil samarbeide med Pepsi Max liksom, fordi det er my brand, men jeg vil ikke samarbeide med noen jeg ikke på en måte har noe forhold til, eller liker, eller noe som helst sånn. Sånn som The Body Shop kunne jeg absolutt hatt samarbeid med, og det er mange sånne ting da, som jeg kunne tenke meg, men, og det har vi sendt masse mail til, og jeg har sagt fra til Tina på folk forslag til hvilke samarbeid jeg kunne tenke meg, og så har hun sendt det videre, og så, ja, men det er veldig, veldig ordrett. Men dere må vite da at jeg kommer ikke til å ha noe samarbeid jeg ikke kan stå 100% for, fordi jeg bor hjemme, jeg har ikke veldig need for masse penger, egentlig, så jeg klarer meg fint med det jeg tjener nå, og hvis jeg gjør samarbeid, så er det fordi jeg faktisk synes det er dritkult og har lyst til å dele det med dere, liksom. Men herregud, not gonna lie, who doesn't love a little bit of extra cash, liksom? Altså, I love some money. Men det må dere vite at jeg tar bare de jeg liksom 100% er sikre på at jeg står 100% for, altså. Så det er bare å ta det helt med ro. Hva vil du etter videregående? Ok. Og det er litt rart å si egentlig, kanskje jeg skal prøve å ta på det lyset her. Kanskje det blir litt fint, eller hvordan blir det? Ble det fint? Ja, det ble egentlig ganske fint. Hvertfall så går jeg jo andre klasse videregående nå. Jeg skal lage en mer detaljert video på det her når ting er litt mer sånn sikkert. Men jeg går jo andre klasse medieproduksjon. Har nettopp startet på andre klasse der. Herregud, andre klasse, andre klasse, andre klasse. Det har jeg sagt 10 ganger nå.
Og etter 2. klasse så kan jeg velge om jeg har lyst til å ta påbygg til studiekompetanse, 3. året, eller om jeg har lyst til å gå ut i lære. Det er liksom de to optionene. Those are the two options you have, var det jeg skulle si. Men jeg... Ja, det kommer med detaljert video på det, men ting er litt usikkert på hva, altså ting er litt usikkert på hva jeg kommer til å gjøre videre. Om jeg kommer til å fokusere fullt og helt på YouTube etter de to årene her, ikke gå videre på studiekompetanse, eller hva jeg kommer til å gjøre. Fordi at jeg har fått så mye muligheter nå i det siste, som gjør at jeg ikke trenger studiekompetanse, og da mister jeg på en måte helt motivasjonen til det. Selv om studiekompetanse er en veldig viktig ting å ha i bånd, så er det sånn at jeg kommer til å jobbe i mediebransjen resten av livet. Jeg er helt sikker på det, liksom. Og jeg har funnet at kontakter i mediebransjen er typ det viktigste du kan ha. Det er viktigere enn hva du har på papiret, liksom. Med masse kontakter så kan man bygge seg opp i mange forskjellige bedrifter og alt sånt, så... Ja, jeg vet ikke helt hva jeg kommer til å gjøre enda, men jeg vet hvertfall at jeg er ikke helt sånn A4, og tror liksom ikke at... Altså, man må tenke at studiekompetanse er jo ikke rette veien for alle. Det har bare blitt en sånn mal at alle skal leve det A4-livet, liksom, men det er det virkelig ikke alle som trenger. Og jeg tror jeg er en av de. Neste sted du vil reise til, jeg vil tilbake til LA. Jeg var jo der i sommer i Turkey med EF, språkleder. Vil så tilbake, i hvert fall tilbake til USA, fort som faen. Altså, det er helt sjukt hvor mye jeg vil tilbake. Åh, jeg savner det så utrolig mye, men sånn bortsett fra det, så har jeg lyst til å dra til Spania, liksom. Jeg elsker Spania, åh, love her. Ikke særlig juicy, men har du vært i Finnmark, eller har du planer å besøke? Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg har vært i Finnmark, har egentlig ikke planer å besøke heller, men herregud, plutselig ser du meg, altså, oppe i Alta, eller hva det er for noe. Kanskje en gang i fremtiden. Hvordan går kjærlighetslivet? Think you next. Nei, kjærlighetslivet går ok, altså jeg snakker liksom med noen gutter, men det er liksom ikke... Det er så vanskelig å skjønne om de bare vil være venner, eller om det er noe mer som ligger der. Jeg synes det er skikkelig vanskelig, fordi jeg har en litt sånn tendens til å kanskje friendzone folk med en gang. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror det går greit, liksom, herregud. Jeg lever mitt beste liv på Tinder, jeg. Gjør det. Hvordan har du det? Herregud, det her er alltid så sitt koselige spørsmål å få. Jeg har det egentlig skikkelig bra. Sånn generelt i livet så er jeg liksom en glad person, og har liksom ikke så mange bekymringer, holdt jeg på å si. Eller alle har jo det, det er litt teit å si av meg, men... Jeg sliter på en måte ikke med noen psykiske lidelser eller sånn der ting i hvert fall, og prøver å bare se det positive i ting. Bare det å være veldig heldig som ikke sliter noe med psykisk helse, er ikke det man sier. Og det er jeg dritglad for. Selvfølgelig alle kan føle på en angstfølelse og være litt deprimert her og der, men det er ikke så mange som har den lidelsen, og det er det litt viktig å skylle på. Men i hvert fall, herregud, hvor var jeg? Jeg har det veldig bra, var det jeg skulle si. Og nei, lev beste liv, alt går egentlig veldig bra, og... Jeg er egentlig veldig fornøyd. Jeg har selvfølgelig drittdager jeg også, men prøver å bare fokusere på alt positivt, egentlig. Det er mitt motto i livet. Hvem er verdens kuleste manager, bare lurer? Er det Tina som har skrevet? Det er selvfølgelig Tina som er verdens beste manager, og det mener jeg faktisk sånn helt seriøst. Jeg kunne ikke hatt en bedre opplevelse med alt det her, og hun er så sykt sånn... Det er sånn... Man merker liksom at i den bransjen som jeg er i, så er det ganske mange som er bare ute etter å bruke deg, holdt jeg på å si, på penger, eller veldig mange som er ute etter å bare fame penger, og liksom at man skal bare lage videoer som går viral, og liksom sånne ting. Men for min del er det jo litt sånn, jeg kom på en idé i hodet og sa sånn, oi shit, det er jo en dritkul idé, det har jeg lyst til å lage. Og så er det sånn, ja, det er gøy om det er mange som ser på den, herregud. Men jeg, altså jeg styres på en måte ikke av det. Men det, altså, det må spore jeg litt av her litt, men det jeg har tenkt på litt i det siste er at jeg tror jeg har blitt litt sånn, altså, jeg har merket at jeg har blitt litt sånn drevet av visninger og sånn de siste, fordi jeg vet at mer visninger genererer jo mer penger, og det er det som er så farlig med å ha YouTube som en jobb, er at liksom, eller, jeg vet ikke, altså, jeg vet at jeg etter hvert må finne meg, altså, når jeg skal flytte på meg selv og sånn, så må jeg finne meg en jobb som er kanskje liksom, jeg vet ikke, 50%, eller jeg vet ikke helt hvor mye jeg er, men i hvert fall ikke en fulltidsjobb selvfølgelig, fordi jeg har jo YouTube. Men en jobb som er sånn, at jeg får en fast sum lønn i måneden liksom, og at ikke jo flere visninger jeg får genererer jo mye penger jeg får liksom. Fordi det er litt farlig, tenker jeg. Så, men hva var egentlig spørsmålet? Det er det jeg lurer på nå.
Jo, det var det til Tina, ja. Nei, men altså, det er veldig viktig å tenke på det. Det er så mange som er ute etter å bare ha pengene dine, liksom. Sånn, ikke gjør så veldig mye for seg for å ta pengene dine, men hei, vi tilbyr deg noe kult. Du får nok ikke alt det her oppfylt av oss, men vi tar hvertfall en prosentandel av pengene dine i måneden. Ja, vi gjør det vi er. Så, nei, det må man liksom bare holde hodet kaldt, holdt jeg på å si, og bare tenke smart, og ikke la seg lure, holdt jeg på å si, av sånne skitmennesker. Den her kameraen bare ikke. Hvilken klasse begynner de? Jeg begynte nå i andre klasse på videregående. Yeah, that's me. The second grade bitch. Herregud, det var liksom egentlig alle spørsmålene jeg hadde. Fått den, rett og slett, så det er jo helt fantastisk. Det er ikke så lenge siden jeg la den ut på Instastory, så jeg skjønner jo at folk ikke er på ballen med en gang. Det skjønner jeg jo. Men jeg har filmet i 15 minutter, så jeg tenker at jeg må jo få videoen min til å ikke bli så jævlig lange. Fordi fy faen, they are starting to get a little bit long. Altså, jeg synes ikke jeg er naken, altså. Jeg bare har ikke på meg bukse. I'm wearing boxes, don't even worry. Hvertfall så håper jeg at dere likte denne lille Juicy Q&A. En veldig sånn casual sit-down video, egentlig. Det er litt sånn deilig å filme noen ganger. Så hvertfall, ja, håper dere likte videoen, som sagt. Hvis dere gjorde det, så blir jeg veldig glad om dere har lyst til å kjøre en liten tommel opp. Jeg har lyst til å filme mer Q&As, og hvis dere også har lyst til å ha flere Q&As, så er det bare å abonner på kanalen min, så mister du aldri ut på en video, og hvertfall ikke hvis du trykker the notification bell, fordi da, you ain't gonna miss nothing, honey. Ja, hvertfall håper vi snakkes i neste video. Kommenter gjerne noe hyggelig, så blir jeg veldig glad. Ja, ha det bra.